Så en ting som ikke alle vet om meg, er at jeg, hold deg fast, kristen. Wow! Da, unsubscribe. Men Isak, hvordan kan du være kristen? Du har jo sagt mange banningsord, mange... Før du lukker videoen og stikker et annet sted, så vil jeg bare si at jeg tar ikke på barn. Og jeg... Men jeg kan bekrefte at i Norge er det mange rare kristne. Det er også mange utrolig ålreite kristne. Mest ålreite kristne. Men det er også, en del skjæringer. Og en av dem har blitt en av mine absolutte favoritter. Som på hele internett i løpet av de siste, jeg vet ikke, 2 årene. Jeg snakker selvfølgelig om Levi Jensen. Satan is a liar. And he gonna burn in a fire. Satan is a liar. Han har en Facebook-side som heter Jeg elsker Jesus, og tro meg, jeg har vært medlem i den lenge. Og det er en grunn til at jeg har vært med i denne lenge. Dama di, du tar deg i toeren, vet du. Det er ikke bra. Det er skikkelig drittjobb. Ikke gjør det mer. Det vi mennene har mellom beina, det er ikke noe stakefjær. Vi skal ikke pushe bæsj. Vi skal ikke dytte på bæsj. Dette er en Facebook-gruppe med, hold deg fast, 54.716 medlemmer. Og jeg vil si at kanskje, jeg vet ikke, 70% er der bare for memes. Wow, jeg er på vei til helvete! Jeg har syndet! Jeg har hørt! Pappa, tilgi meg! Hva skjedde der? Jeg omvendte meg! Men plutselig, en dag, kom jeg over noe interessant. Alive med Daniel og Martin. Det er et slags kristen TV-program som de legger ut på Facebook og på YouTube. Jeg har sett litt av det, og dette innfrir. I hvert fall i forhold til kristen TV, fordi jeg har sett kristen TV før. Det er det samme suppa hele tiden. Det er voksne folk som prøver å liksom gjøre kule ting og være hipp. Jesus Kristus, oh yeah, oh, vi gjør kule ting i Jesu navn, ha. Og det funker ikke. Og det er alltid kleint. Det er alltid kleint. Og jeg er ganske sikker på at dette også er kleint. Så, la oss ta en titt. I Jesu navn. Det er mye å ta tak i denne introen her, altså det er... Åh... Det er åpenbart lagt ned mye arbeid her. Glory! Amen! Halleluja! Ok. Så selv i klippen er det en god del ting jeg ikke forstår her. Altså, disse to karene, Daniel og Martin, er ute på et relativt øde sted. Og helt for seg selv. Plutselig kommer Levi. Heldigvis har han en jeep, men så stikker han av etterpå. Så jeg skjønner ikke hva er vitsen. Og Levi, han styrer ikke engang jeepen. Han sitter i baksetet. Blir Levi kidnappet? Hva er det som skjer? Hvem er denne fyren? Hva er det han vil med Levi? Hallo og hjertelig velkommen til Live med Daniel og Martin. Mitt navn er Daniel Haddal, og dette er min gode venn Martin Røe. Og sammen er vi programledere i Alive. Og dagens tema er Den Hellige Ånd. Det er spennende. Altså, nå er jeg gira. Og ja, Daniel, vi skal også undervise litt om dette temaet litt senere. Ja. Og vi har også noen morsomme innslag fra gata som vi har lyst til å vise. Definitivt, ja. De er så glad! De er så glad og liksom tommel opp og tar på hverandre, ikke sant, kamerat, kompis, ja. Altså, kan jeg få noe av det de er på? Jeg skjønner det. Jeg skjønner alle. De er jo høy på Den Hellige Ånd. Altså, det er jo åpenbart. Og vi har også noen morsomme innslag fra gata som vi har lyst til å vise. Definitivt, ja. Det gleder jeg meg til. Disse karrene ute på gata, det kan jo overhovedet ikke bli kleint. I hvert fall ikke når du er høy på Den Hellige Ånd. Haha, glory, glory! Så følg med på det her! Ja! Det er en spalte. Bibel og visdom på gata. Altså, blir det bedre enn det? Bibel og visdom på gata? Den Hellige Ånd.
er den mest vise personen som er på jordet her. Han vet alt, han kjenner alle, og han ønsker å hjelpe deg i hverdagen. Ønsker du å bli hans venn? Så de går på gata, står med en mikrofon og leser opp Bibel, altså... Den hellige ånd er en av de mest vise personene i hele verden. Vil du bli hans venn, eller vil du søke hjelp hos rustelefonen? Hva betyr den hellige ånd for deg? Eller hvem vil du si at den hellige ånd er? Det er et godt spørsmål, da. Ja. Erik Larsen, disippel av Jesus. Det er et godt spørsmål, da. Ja. Hva er greia med den der nestige biten i bakgrunnen? Hvorfor kan de ikke bare putte noe sånn rolig musikk over? Altså, det er mismatch over hele linja. Gud oppleves spesielt nær. Så det er en hellig ånd som blir gjort. Hvor kult er det mulig å gjøre den hellige ånden? Jeg tenker... Det er jo en treenighet, tenker jeg da. At vi har Gud, Jesus og den hellige ånd. Martin, hva betyr den hellige ånd for deg? Du, den hellige ånd, han er utrolig, utrolig viktig i mitt liv. Den hellige ånd, han er utrolig, utrolig viktig i mitt liv. Men hvem er den hellige ånd for deg, Daniel? Ja, veldig bra at du spør. Veldig bra at du spør. Det hadde jeg aldri trodd at du skulle spørre om det spørsmålet. Det er jo merkelig om at vi er de to eneste folkene i dette studio, og vi tross alt prater om den hellige ånd. Det er kult at du spør. Kan vi også snakke om studioet? Liksom, er det noe symbolikk i bildekkene og hønsenettingen og disse halvhjertene maleriene som er i bar? Liksom, jeg skjønner ikke helt... La det bli lys, og Guds ånd svevd over jorda i universet, så var det den hellige ånd. Så han har vært tilbake, han har vært hele tiden, han er den han er, og han er Gud, og det er veldig viktig å tenke på også. Han er fyren, går med venns snapback, liksom, det er et eller annet, du kan ikke bare ta på deg en snapback, og så klarer du automatisk å appellere til ungdommen. Det er som regel stikk motsatt. Det er bare kleint. Hallaisen, kids! I dag skal vi snakke litt om Den Hellige Ånd og Gud og Jesus og sånn. Jeg må slutte å prøve på sånne spontane parodier, for det er... Minst like kleint, haha! La oss heller bare fortsette å le av andre folk som driter seg ut, sånn at jeg kan føle meg som en bedre person. Så Martin, tilbake til deg. Så hvordan kan man få Den Hellige Ånd? Du, det er jo bare helt vilt. Det er bare helt vilt. Det er bare helt vilt. Det er litt dette som gjør det litt sånn morsomt, synes jeg. Fordi at det er akkurat som de... Mange av de ekstreme folkene som alltid skal preache så mye. Det er akkurat som de begynner å snakke før de vet hva de skal si. Men du, Martin! Ja? Nå skal vi ut og se på de artige tingene vi har vært med på. Det gøyeste vi gjorde! Yes! Er dere klar for det? La oss se på det! Yes! Dette blir gøy. Dette er mitt favorittsegment. Hva heter det? Gøy på gata. Det er, altså sånn... Yes, det er vi her. Litt awkward intro, men... Kjør. Karl Johans gate, og nå skal Martin, han skal blindfoldes. Og han skal gå gjennom Karl Johans gate i mørket uten å se noen ting. Og jeg skal være hans øya. Og han skal lytte hva jeg sier og være med og lede han. Og dette kan være et bilde for deg, på at Gud leder deg på dine skritt. Ah. Blindfold challenge, sier du? Det er litt som å gå uten Gud i hverdagen. Rett frem. Lange skritt. Rett frem. Dramatisk musikk. Rett frem. Rett frem. Litt til venstre. Litt til venstre. Ja, det er det venstre. Ja. Rett frem. Går jeg rett nå, eller? Ja, går rett. Ok. Snu deg litt til høyre. Rett frem. Jeg har ikke forsikring. Ikke vær redd. Ikke vær redd. Å, kjære tid. Det går bra. Dette var gøy. Okay. Det var ekkelt. Vil du ha kilt, faen? Ta ut Hanna til hilsing. Er det noe her? Ja, der. Hvor? Ja, så hyggelig. Yes. Koselig. Pluss tre. Tre, hva da? Gå fortere. Ok, veldig godt. Bra. Bare fortsatt å gå. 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 Alt er trygt. Bare gå. Gå, gå, gå. Gå fortsatt. Dette er underholdning, folkens. Hvis dette ikke treffer kidsa,
Ja, da vet ikke jeg. Så må du hoppe. Oi. Hopp. Hopp over noe. Hopp over det. 1, 2, 3. Oi. Veldig bra, ok? Hopp over hva da? Hva? Du har jo ingenting der. Her er det en bil. Ha killspann. Halla. Wills. Hvor er dere? Ja, den var der. Ok, hva er det her? Visste de, hadde de noen plan for hva de skulle... Symbolikken i det her er jo at Martin, han som er blind, han er liksom et menneske. Daniel her, han er Gud, som skal liksom styre han på veien. Jeg synes at Daniel gjør en ganske dårlig jobb i å være Gud. Veldig bra, det bør gå. Du må ta push-ups. Ok. Så nå sier Gud bare sånn, vet du hva, det er kjedelig, ta push-ups, liksom, det, hva, hæ? Jeg orker ikke mer. Ok, så, to push-ups er verdt 2 poeng. Hva? Ja, du må samle opp så mange poeng for å komme til himmelen. Sikkert. Hvis alle ungdom bare hadde sett dette, da hadde Norge vært frelst. Høy til han. Hyggelig! Kaffe, jo, kom igjen da, ikke vær kjipt! Ok, Hei. Når vanlige folk ikke har lyst til å gi deg en klem, og du bare er kjip. Det er i hvert fall Gud der, aka Daniel, kan være der i reserve og gi deg en klem. Det synes jeg er litt fint. Og så, ta ut handa til high five! High five! High five! Hei! Yes, veldig... Ok, sure. Han bare blir denied av absolutt alle sammen. Liksom, nei. Og Gud er bare sånn. All right. Det går bra. Ta ut handa til high five. High five. High five. Hei. Yes, veldig bra. All right. Og du klarte det! Yes! Fantastisk! Jeg skal være helt ærlig, gutta. Det der var ikke så rått som dere skal ha det til. Å si at det var liksom sånn en insane challenge, det vil være kanskje å gå litt grann langt, jeg vet ikke. Hvordan var det der? Du var jo helt rå. Ja, du, altså, det begynte jo litt sånn, wow, men du fikk jo så mye challenge inn der, og opp i blomsterbed, og det var jo kjempebra. Ja, fantastisk. Det merkelige er at dette reflekterer på en måte litt problemet mitt med sånne folk som åpenbart er veldig, veldig frelst. Absolutt alt de sier skal være episk. Alt skal være stort og kult og wow, snakk høyt og si kule ting og så er det sånn... Er det noe innhold her? Er det content? Altså, du snakker om det her som det her er det beste du kan finne av underholdning i hele Norge. God opplevelse. Det var en veldig god opplevelse, og på en måte, det er jo sånn det er med uten Jesus, så går man litt i blinde, men da hører man Jesus stemme. Yes. Når det er Daniel sin stemme, så vet man hvor man skal gå, ikke sant? Hvis man hører Jesus sin stemme, så blir man nødt til å ta push-ups, my guy! Hva? Og jeg tenkte denne episoden har vært så bra med fokus på den hellige ånd, for er det en hemmelighet, så er det å bli kjent med den hellige ånd i hverdagen. Absolutt. Følg oss gjerne på Facebook eller YouTube. Kodeord er live med Daniel og Martin. Ha det bra! Ha det godt! Du, det her gikk jo kjempebra. Ja, tydelig, Daniel. Utrolig bra. Så spennende som en hellig ånd. Så bra! Ja, han er bare så fantastisk. Jo, men altså, den hellige ånd, den er... Åh, det er ikke kleint. Det er ikke kleint i det hele tatt. Så der har vi det. Kristen TV. Som forventet. Litt kleint. Klarer de å appellere til ungdommen? Ble du frelst? Kommenter under. Like videoen hvis du er kristen. Eller kanskje like videoen hvis du ikke er kristen. For det er kanskje størst sjanse for at du ikke... Kommer jeg til helvete nå hvis... siden jeg lager denne videoen?